Sånn. Jeg viser han at her er jeg godbit, og det sier han at han har lyst på, så det er ikke så verdt. Sånn. Og så stiller jeg meg her bak. Jeg vet at du står helt stille. Bra. Og så viser han at jeg har en godbit her sånn. Og han sier, vil ha godbiten, så går jeg tilbake her. Nå må han snurre for å komme til der sånn. Jeg holder meg i posisjon. Hvis han går bakover, så går jeg bakover. Går han rundt, så går jeg rundt. Og før eller senere, så kommer han til å stoppe og rette på det. Bra. Så hvis jeg har prøvd å rane meg, så går jeg tilbake her. Og etter hvert så klikk, skjønner han at hvis han har hodet fram, så får han godbit. Hvis han bøyer seg mot meg, så får det ikke noen straff av meg, men han blir sliten i nakken, og i mellomtiden bra stretching. Og så går du inntil. Og når han snurrer, legg hånden din oppe her. Fordi da klarer du å bli i samme posisjon. Legg hånden oppe av manken, og vent. Her sånn, så bare steller deg så langt tilbake at han ikke kommer til. Hånden oppe av manken. Hånden oppe av manken. Og trekk deg så langt tilbake at ikke han kommer til. Lenger tilbake. Hånden oppe av ryggen hans. Hånd opp på ryggen hans. Din hånd opp på hans rygg. Der ja. Hold deg fast på han. Sånn. Bli med han. Bli med. Vent, han står stille. Vent, han står stille. Bare bli der. Bare vent på han. Dette er noe han må finne ut av selv. Der. Nesten. Bare vent på han. Der. Klikk. Og da går du frem til han. Ja. Så det vi skal gjøre når han begynner med den snurren, ha en godbit klart. Så at med en du sier klikk, så kan du si klikk og frem med godbiten. Han skal også lære seg at den, godbiten, den lyden kommer når du har sagt den lyden, men ikke ellers. Der går du inn i den øvelsen. Vent, han tog det frem. Veldig bra. Der var din timing super.